En annen serie om performance serien The Losers. Dette den første boken, første samlingen som kom på norsk. Kom vel i alt rundt 30 hefter, 25-30 hefter. Og den skrevet av Andy Diggle. Diggle har jo skrevet en rekke andre DC-serier, blant annet. Og The Losers var en serie som DC ga ut tidlig på 70-tallet, tror jeg det var. Som da handlet om et sånt militærkompani som da ikke var spesielt dyktige, eller ikke spesielt heldige da. Men det har denne serien ingenting med annet enn at de deler samme titel da. Og Jock er jo en av disse nye superbritiske tegnerne som da har blitt superstjerne. Og som igjen har en veldig spesiell tegnestil som kler historien veldig bra. Og dette er i hvert fall om etterretningsagenter, sånn amerikanske etterretningsagenter, som da blir forrådt, og som bestemmer seg for å ta hevn på mannen som forrådte dem da, som også jobber i CIA. Og handlingen skjer nesten over hele verden, og fattelig intenst og spennende tider, og veldig, veldig, veldig underholdende. Det som også skjedde var jo det at jeg har laget film av dette, som kom for 5, 6, 7, 8 år siden. Men det som var problemet med den filmen var det at de fikk ikke rettighetene til historiene. Så de kunne ikke bruke tegneserien som referanse. Men de laget en historie som var tilnærmet lik, og som var og veldig, veldig, veldig dyktig gjennomført, og en veldig, veldig underholdende film. Som anbefales. Den heter Ola, The Losers. Og regissøren har vel et fransklingende navn som jeg ikke tar igjen da. Så kommer vi til Satana. Denne magikeren av superhelten i DC-universet. Som klarer å trille bare og si ting baklengs. Skrevet av Paul Dini. Paul Dini er vel kjent for sammen med Bruce Timm og har skapt Harley Quinn. Men han er vel mest kjent for å ha vært en av forfatterne og produsentene av Batman The Animated Series på 1990-tallet. Som uten tvil er den beste filmatiseringen av Batman noensinne. Her er det The Mistress of Magic, altså Satana The Mistress of Magic. Og Stephanie Roux er også en tegneserieskaper, det er tegneserietegner som dukker opp oftere og oftere, men som jeg ikke har lest særlig av. Og det jeg kan si om denne boken er at uansett hvordan du snur og vender på det, så vet Paul Dini å fortelle en underholdende historie. Og selv om de har gjort Satana vel barmfrager, så er det en fornøyelig liten serie, en miniserie som de har samlet i denne boken. Videre, The Now of Brown er skrevet og tegnet av Glyn Dillon. Den mindre kjente broren til tegneren Steve Dillon, som dessverre gikk bort for noen år siden. Steve Dillon er jo kjent for Preacher, Hellblazer og en rekke andre serier. Men det eneste jeg har lest av Glyn Dillon utenom denne er han tegnet et par hefter i en miniserie skrevet av Peter Milligan, som heter Egypt, og som ble gitt ut i 94-95. Så det er nok så ubeskrevet blad før jeg begynte å lese denne boken. Og vår hovedperson er, kan vi se, denne piken, eller kvinnen. Og som da kan sies å være litt merkelig, men sånn, det er ting hun henger seg opp i som vanlige folk kanskje ikke ville lage et så stort nummer ut av. Men en historie om henne og hverdagslivet, hendelsene som både har skjedd og skjer. Og det som kan sies om denne serien er det at det er en fornøyelse å lese den, og tegningen er alldeles glimrende. Og en litt annerledes historie som gjør det mer interessant. Den har jeg faktisk også selv, men da var det